billettene. Ikke mist dem. Og husk, det er arken klokken 8. Gud har sagt at man skal ikke drepe! Gud? Hvem er det? Vi skal møte opp og ta billettene med. Det er arken klokken 8. Vi samler to pingviner. To pingviner til arken. Aldri vil en pingvin la en annen pingvin stå alene i regn. Alene i regn. Vi skal aldri skilles. Vi skal aldri skilles. Aldri skilles. Aldri skilles. Sex! Sånn er vi.